Det første Mario Sonic Olympics ble sluppet ut til Nintendo Wii og Nintendo DS, og var en overraskende underholdende opplevelse, og jeg har brukt veldig mye tid på det. 2 år senere kom Mario Sonic Olympic Winter Games, og var like mye enjoyable som det første. Med 2 år senere, i London, som etter min mening er det beste spillet i serien, ettersom de som kom etterpå begynte på en nedtur på serien, med Rio, som fullstendig droppet Dream Events på U-versjonen. Men hvordan er det nye? Er det like bra som London og de 2 første? Denne gangen er Mario Sonic i Tokyo, Japan, og består av 21 events, 3 Dream Events, og det nye Tokyo 1964, som har 10 events som er såkalte retro-events, hvor Mario Sonic-karakterene er satt til sine klassiske 8-bit og 16-bit. Akkurat som DS og 3DS-spillene tidligere, er det en story-mode. Men denne gangen har Eggman laget en gammel retro-konsol for å fange Mario og Sonic inn i. Men noe går galt ettersom Toad, Mario, Sonic, Eggman og Bowser blir alle fanget inn i den. Mens på utsiden blir Luigi igjen og må slå seg sammen med Tails og andre karakterer fra Mario Sonic-serien for å finne en måte å få Mario og Sonic tilbake på. Men både Mario og Sonic vil snart finne ut at de trenger gullmedaljer for å returnere til den virkelige verden. Dette finner selvfølgelig Luigi og Tails ut også, etter hvert. Og du må da game det gjennom retro og moderne events for å få medaljer. Men du har muligheten til å skippe events dersom du synes de blir for vanskelige. Men storymoden er ikke så bra. Alt går i det meste i misforståelse etter misforståelse, og plottet er egentlig bare kjedelig, og er et skritt bakover i forhold til storymodesa som er å finne i de tidligere spillene på DS og 3DS. Du har muligheten til å game eventsene med både en Pro-controller eller Joy-Cons. Men selv om du vegrer å gå for Joy-Cons, så er det minst 2 events som jeg ikke er så veldig stor fan av controllsa på, fordi noen events er veldig bra med Joy-Cons, mens andre føles ikke like bra med Joy-Cons, som for eksempel Discus og Archery. Når det kommer til retro-eventsa, så føles Mario-karakterene så utrolig stive i forhold til Sonics 16-bit-stil. Jeg tror det hadde vært bedre dersom de hadde gått for Mario Bros 3-stil eller noe sånt. Og så la oss snakke om eventsa du kan game i retro-delen av spillet. Volleyball. Dette må være det dårligste volleyballspillet jeg noen gang har prøvd. Alt du gjør er å trykke A og B til rett tidspunkt, og det føles kjedelig og uinteressant. Maraton er kanskje den som er mest interessant av dem alle, for du må trykke A for å løpe fortere, men ikke anbefalt å spamme A, for du har en stamina-meter som vil gå tom dersom du gjør det, og ikke plukker opp en kopp med vann når du har muligheten til det. Shooting, der har du 3-9 firkanter som du må beveges bak imot og skyte alt ettersom hvor krispene kommer. Den er også litt kjedelig. 100 meter og 400 meter hurdles er egentlig for det meste bare button mashing. Det er long jump for det meste også, men bare at du må holde inne B når du skal hoppe og slippe den til rett tid. Holder inne B-knappen for lenge eller for kort, kommer du ikke særlig langt. 10 meter plattform er en event vi ikke har sett siden det første Olympics, men på DS-versjon. Og må si at det var mye bedre der. Men alt du gjør er å trykke på bestemte knapper i en bestemt rekkefølge. Feiler du, så har du ikke lov til å fortsette trykke på knapper, siden ingen vil dukke opp før neste runde etter at du har landet i vannet. Vault er også noe som er tilbake til den første Olympics, men igjen vil jeg si det var bedre i DS og Wii-utgaven. Kajak, hvor alt du gjør er å snurre spaken på kontrollen i en bestemt fart. Og jo nærmere du kommer more, jo fortere må du spinne spaken rundt. Og til slutt har vi judo, som egentlig bare er wrestling-avslag i 2D, og er egentlig ikke det mest interessante av retro-eventsa.
Så av alle retro-eventsa vil jeg nok si at Marathon den beste. Bare litt synd at du kan kun game dem med 8 av karakterene, som da Mario, Sonic, Bowser, Eggman, Luigi, Tails, Knuckles og Peach. Og du kan også kun game dem med en Pro-controller. Som jeg nevnte tidligere, så det bare 3 Dream Events, noe som veldig lite. Jeg mener det fortsatt bedre enn i Wii U, hvor Wii U-versjonen ikke hadde noen, men ville likt å se flere. For eksempel, hvor det første hadde events som Dream Fencing, Dream Table Tennis og så videre, det nå kun Dream Racing, Dream Shooting og Dream Karate. Hvor Dream Karate tar plass i Mushroom Kingdom fra Super Mario Odyssey, og hvor det om å få flest av dine foreldre på bakken. Og Dream Racing en liten mix av Sonic Riders og Mario Kart, hvor du finner ringer og items på banen. Og Dream Shooting, hvor du går rundt og skyter på blinker. Dessverre det bare 1 bane for hver av disse. Og Shooting ikke engang basert på hverken Mario eller Sonic-serien. Noe som jeg alltid har syntes veldig stilig når det kommer til Mario og Sonic Olympics-serien. Du kan også game det online, hvor alle moderne events available, hvilket jeg synes en bra ting, siden du kan game det i ranked og free match. Og akkurat som i Rio det igjen guest characters. Vi må nesten snakke litt om dem. For eksempel, jeg veldig glad i karakteren Jet fra Sonic Riders-serien, men han kun playable i fotball, som noe jeg ikke særlig glad i. Jeg mener jeg vil gjerne game som Jet, men ikke fotball. Rosalina kun playable i surfing, som en av de nye eventsa og som jeg liker, men jeg vil gjerne game som Rosalina i andre events også, men det kan ikke. Med andre ord jeg ikke så glad i at spillet har guest characters som bare playable i en event I stedet for å gjøre dem alltid playable i alle eventsa, som ville vært så mye bedre. Så alt I alt så jeg litt skuffet over spillet. Men selv om det en del ting her som plager meg, så det fortsatt noe som bra her. For eksempel event som boxing, surfing, table tennis, 100 og 110 meter hurdle, svømming, javelin throw, fencing og så videre gjort ganske bra med Joy-Cons, og vi helst anbefalt å bruke det I de eventsa. Musikken og sound effects hører også ganske greit ut, og må si at de moderne tunesa høres bedre ut enn musikken som spilles av det retro-delen av spillet. Det betyr ikke at jeg ikke liker retromusikken, men jeg foretrekker de moderne.